og kom til Daniel. Simen, og i dag skal vi spise insekter, så da starter vi med... Vi starter med det beste. Det som ikke er så ille. Ja, vi sier vi vet ikke helt hvordan det smaker. Nei. Okay, da tar vi opp nervene. Her kan dere se de. Ja. Vi bare kaster den der. Og så tar vi en larve hver. Dette skal jeg spise etterpå. En larve til deg. Og så en larve til deg. Det er litt sånn oljete nesten. Ja. Så tar vi den her. Er du klare? Vent da. En, to. Ja. En, to. En. Tre. Fy fader. Putt i bakken. Til rakkeren. Du klarer å svare det. Svare det. Jeg svarer det allerede. Ja, vi tar ikke med det. Det var en slags cornflakes. Cornflakes-aktig, bare det smaker ikke cornflakes. Det er cornflakes-aktig. Det er det. Det er crunchy greier. Men da tar vi de andre gresshoppene. Fra 1 til 10. 2. Hva skal være i dere fra 1 til 10? Jeg kan ikke si at det var så vondt. Nei. Jeg har smakt hver ting. Det kjennes ekkelt ut å ta på. Asj. Se, vi tar ut autofokus. Klarer vi det? Kan vi spise halen av, for det var litt spiss. Ok. Men ok, er vi klare? Mhm. En, to, tre. Jeg har blå på dumme, jeg. Orker ikke. Asj. Jævla kvalmt. Jeg orker ikke. Hvorfor jeg har blå på dumme? Fordi jeg har hatt noen warhead i sted. Fuck. Det var ekkelt. Men jeg måtte svare det nå. Det er dritt. Ikke la meg gjøre det her. Det var ekkelt. Ja. Så er vi ferdige da? Ja. Ja. Ja, men så gjerne del med vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dan Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av datoren. Så ha det!